Velkommen til dette debattmøtet om hets, trakassering og diskriminering i mediene. Jeg er veldig glad for å se så mange her, og at dette vekker så stor interesse. Ikke bare i de lukkede rommene på nettavisene. Jeg vet ikke om noen av dere har hatt anledning til å gå inn og sette på nettavisen i dag, og kommentarfeltene. Det har jeg gjort. Og det tok ikke lang tid før jeg kom over noen gullkorn i gåseøyne som illustrerer det vi skal snakke om. I Aftenposten, under denne artikkelen, som da jeg tenker er ganske sånn nøytral i forhold til det vi snakker om, barnefamilier taper på å jobbe. Det var på en måte ikke en sånn Marie Simonsen vil ha flere feminister på tinget artikkel. Det var barnefamilier taper på å jobbe. Under den kommer følgende kommentarer. Hvorfor er import av skjeggete asylbarn en stor industri? Hvorfor foregår familiegjenforening med 4 koner og 20 barn? Hvorfor sender de arbeidsfrie sosialmaskottene store beløp til Al-Shabaab? Fordi nordmenn flest har velling i hodet, og landet burde vært satt under administrasjon. Jeg har også fulgt en debatt på Twitter i dag, og har blitt ganske sjokkert over hva AP-politiker Louisa Loibi må tåle på egen nettside. Et sitat derfra. Du fortjente ikke å bli voldtatt, du fortjente å dø, skriver en der. Hos oss i Likestillings- og diskrimineringsombudet så får vi henvendelser fra mennesker hele tiden som opplever hets og grov sjikane. I en av sakene vi mottok så fortalte personen om en nettdebatt hvor muslimer ble omtalt som vrakgods som trengte skambank. Skal vi tåle dette? Hetsen rammer, som dere vet, ikke bare etniske og religiøse minoriteter. Vi ser den samme retorikken mot kvinner, mot homofile og andre seksuelle minoriteter, og vi ser det mot personer med nedsatt funksjonsevne. Og det er forbausende likhetstrekk, dere, i denne retorikken om kvinner, muslimer og homofile. Dette har blant annet Marie Simonsen skrevet godt om i Dagbladet, og hun skal snakke senere her i dag også. Jeg mener at hets i den offentlige debatt ikke bare er helt uakseptabelt og ubehagelig for den enkelte. Hets er også skadelig for demokratiet. Hets og hatefulle ytringer kan krenke ytringsfriheten. Fordi det stenger debattanter ute. Folk skremmes bort fra den offentlige debatt. For 2 uker siden så fortalte NRK om grov seksuell trakassering av kvinnelige politikere og debattanter. Noen orker ikke å stå i dette lenger, og velger å trekke seg fra den offentlige debatten. Da taper demokratiet. Men vi har jo ytringsfrihet i Norge, ropes det opp. Da må vi huske at ytringsfriheten ikke er ubegrenset. Ytringsfriheten, den kan bare forsvares når den ikke på en uforholdsmessig måte rammer andre fundamentale menneskerettigheter, som retten til vern mot hatefulle ytringer. Hva sier lovverket om dette? Trakassering og hatefulle ytringer mot enkeltpersoner på grunn av for eksempel hudfarve, kjønn, nedsatt funksjonsevne eller seksuell orientering er forbudt både etter internasjonale konvensjoner og i norsk lov. Straffeloven forbyr de groveste rasistiske ytringene, og når en ny straffelov nå trer i kraft, så vil også ytringer mot noen på grunn av seksuell orientering eller nedsatt funksjonsevne også være forbudt. Hatefulle ytringer er straffbare forhold som domstolene skal behandle, og vår rolle som ombud
å overvåke at myndighetene overholder sine internasjonale forpliktelser og sørge for at befolkningen ikke utsettes for disse hatefulle og trakasserende ytringene. Det var bare justen I det, sa vi tatt. Så det jo store spørsmålet. Dette vernet reelt I dag? Tja. Straffebestemmelsene har eksistert I veldig mange år, men vi får få saker som blir reist for domstolene, og enda færre saker som ender med domfellelse. I praksis tror jeg veldig mange mennesker opplever at det fritt fram å komme med hetsende og hatefulle ytringer I det offentlige rom I dag. Det får ingen eller få konsekvenser for den som ytrer det. FNs rasediskrimineringskomité har flere ganger kritisert norske myndigheter for mangelfullt vern mot rasistiske ytringer. Og de har bedt norske myndigheter om å ha en strategi for hvordan vi skal håndtere rasisme I den offentlige debatten mer effektivt. Etter 22. juli har ikke dette blitt mindre viktig for Norge. Så hva loven sier jo en sak. Det ikke nok med et strengt lovverk, og I hvert fall ikke med et lovverk som ikke blir brukt. Det flere som må ta ansvar for denne debatten. Og jeg tenker jo at vi alle har et ansvar som enkeltpersoner, og har mot til å si fra. Jens Stoltenberg snakker om nettsamfunnets nabokjæringer. Jeg ville kanskje kalt det nettsamfunnets nabofolk. Men jeg tror at det å overlate for mye av ansvaret til så viktige og grunnleggende spørsmål til enkeltmennesker alene. Jeg mener at flere, også norske myndigheter, må ta det ansvaret, og ikke minst må mediene selv ta et ansvar. Og dette viktig. Jeg mener at redaktørene ansvarlige for å legge til rette for en åpen, mangfoldig og bred god debatt. En debatt som ikke nører opp under og bygger opp under de stereotypiene som vi ser I bare det lille eksempelet jeg hadde før I dag. Redaksjonene må finne løsninger, mener jeg, som modererer debattsidene slik at disse hatefulle og diskriminerende ytringene ikke får prege debatten. De må også legge til rette for at flere stemmer blir hørt, og jeg tror også mediene har behov for mer kunnskap om stereotypier, fordommer og diskriminering og sammenhengen mellom det. Likestillings- og diskrimineringsombudet har foreslått å føye til et nytt punkt I Vær varsom-plakaten. Vi vil at den plakaten skal spesifisere og tydeliggjøre hva det innebærer å jobbe aktivt mot negative stereotypier. Og vi har også foreslått at PFU bør vurdere å ha minoritetsrepresentanter I sin gruppe. Dette forslaget ligger nå til vurdering hos Kulturdepartementet. Dette noe av det vi skal snakke om I dag. Jeg skal straks slippe til de som kan mye mer om dette enn meg, og jeg gleder meg veldig til å høre deres betraktninger. Men jeg vil bare minne om en ting, dere. Retten til vern mot hatefulle handlinger og ytringer en fundamental menneskerett. Like fundamental ytringsfriheten. Da står vi som samfunn og demokrati I de store og vanskelige dilemmaene for å avgjøre når hva skal veie tyngst. Og det ikke noe som skal veie tyngst. De skal veies likt. Vi gjensidig avhengige av hverandre. Og jeg tror det sånn at disse dilemmaene nettopp krever en åpen og tydelig debatt. Og det krever kloke hoder. Og kloke hoder vet jeg at vi har her I dag. Tre av de skal få ordet mest. Men dere skal også få anledning til å dele deres tanker om dette viktige temaet. Dette seminaret
blir streamet. Det vil si at det følger mange folk med oss nå på våre nettsider. Man kan gå inn og følge det. Det her oppe det blir fullt. Og vi som da snakker vet godt om det. Men dere som da vil si noe, da kan også folk høre det dere sier. Men de ser dere ikke. Apropos tema vi skal snakke om i dag. Å velge å være synlig og stå i det som da kommer. Men det gir oss også sjansen til en åpenhet og til å nå langt flere mennesker enn dette lille lokalet klarer å fange. Jeg tror på den åpenheten og den muligheten til å kunne følge denne debatten. Det vil også være en nettdebatt på Dagblad i morgen. Dagblads nettsider fra klokka 10 til 11 om samme tema. Og det blir jo interessant å følge også hvem som vil snakke med oss om dette temaet og hva folk sier. Jeg håper dere også vil følge med på den debatten i morgen fra 10 til 11 på Dagblads nettsider. Da, Alexia, er det din tur. Alexia er forsker ved Senter for studier om Holocaust. Jeg kommer rett fra Berlin og har vært på det museet og fortsatt veldig preget av det. Du skal fortelle noe om din forskning med utgangspunkt i islam i media og et eksempel om en lang debatt som har gått i avisa Nordlys. Vær så god.